Det var deilig å søke sånne ungdom her i kveld i Perlene. Jeg valgte at jeg hundet det kom. Jeg har ikke hundet mer ved gode tonleise, så det kan ikke være bedre. Og det som ikke har hørt her, det har jeg hørt hjemmefra. Og nå bare for denne teltene, så kan du fylle vi. Og det er det som man har gjort nå. Det har vært fralukt. Og sånn at vi har nå gjort trutjar viker etter 3 viker hver vi har haft gode tonleise i Perlene. Og det gleder dere i Torsson Bøyreisene at man vil få brukt Perlene nå, nemlig til det endamål som er atlet til. Og i skiljeisene er at de takker som ikke vel i måte at hvis jeg her er det rette, så kommer vi til å gjøre selvvande flere perler her rundt om her i Torskøte. Så det skal ikke nye være om det. Og som du vet, så har jeg fyllt vi i eisene, ikke bare her i havn, men om alt farge land har det fyllt vi og som tonleisen. Så til vi er fralukt, bare i kveld har vi 4.000 vært inne i stream og fyllt vi. Og til sammen så har vi 16.000. Så jeg hadde sier nok at Ahon er sere store fysen her. Ja. Og så er det sjølvande til at vi har haft en domsnevnd som har haft noe ved finalene å gjøre. Og nu vil det ha cement. Og kvitt eita cement til videre hestene. At Arne har haft her hit asfalt. Men en bygningen der, han har jo gjort det av cement og stål og glas. Og tog han finner nok etter navnet, og jeg hadde navnet utmerska. Og Arne er for videre, så vil jeg si at alt det her kan ikke gjøres utan vi går hjelp. Og det har man gjort fra margarinfabrikkene. De unge av margarinfabrikkene, vi har alle til hjelp som Her var 4 reiket her og steg 4 snær. Jeg halte vi skulle gjøre dem en stor hånd, en klapp. Og så sjølvande, onker må stande 4, onker skal samskipa her eisene. Og Guri hans støtter her steg 4 snær. Hun skal ha klapp fra okken. Vi får bierne komme opp her på. Skulle ikke gjøre en størst klapp. Du får et blomster fra okken, fra Torsson Bøyra. Og vi får takke deg for det gode arbeidet du har gjort. Gjør så vel. Ja. Og så skulle vi selv komme av gjøre gjestene. Og vi har, som du vet, så har vi haft en domsnevnt. Og til Lena Andersen og Terje Rasmussen og Nils Arke Galan, som har vært i domsnevntene, og så selv han hadde funnet de røtte vinnerne, det er jo unge lød jo i. Og i kveld har vi hørt 6 Go-orkester, og det var en standardene godt, og jeg får takke alle tonleggerne, jeg kan alle se 3 vikene, eller 3 vikskiftene, og ikke minst til i kveld, for gode tonlegg, og jeg halte vi skulle gjøre dem ødlån en størst klapp. Jeg finner det selen i håndene her på som vinneren sånn da, og jeg skiljer at vi kommer at si at vinneren er 1 og 2 og 3, men det er altså bare en vinner. Men vinneren, de sier åren hva han fer. Det er en studietøy i Øyravoks og i 5 dager. Her slipper man at spille tonlag, kanskje spille inn eisene. Og spille av sommerfestivalen, noen kommer man eisene være vi. Og gavekort, og gavekort av 3000 kroner, fra Soundcheck, og så gavekort av 2000 kroner fra Simma. Så her er vinningene som vi får i kveld. Nå, men nå skulle vi til å gjøre, nå får jeg lete hente serien som spekler opp. Ja. Ja, og det er som sagt, det er 1 og 2 og 3. Og nummer 3 ble Leon, ble nummer 3. Gjedan er størst klapp.
Och så har vi nummer 2. Det Daniel och Bjärstje. Det den står klar. Och så nummer 1. Som har vunnit finalerna. Det Hamfer. Det är så väl. Det den står klar. Och Pita kom upp här. Det är så väl kom upp här. Ja. Hjärtaliga till lucka. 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 Hjärtaliga står där och hjärtaliga är störst klapp. Hallå, och själva för vi då höra där en för tre. Alla lyssna. Det är alltid det minsta. Okej. Vi skulle lägga hämta grejerna först, men tusen tack för med John. Du ska se något. Nu är det inte. Jag vill svära en för år och så då, men går det tusen tack för att du tänkte smäcka loss samman. Jag vill hugga mig. Jag har tid vanligt i isne. Hallå! Seriöst, tack för det. Det är känns för att ta rakom. Tack för det.